Hva er tro for noe? Jeg sier at jeg tror på Jesus, men hva betyr egentlig det? Når vi bruker ordet tro, så bruker vi det på en litt annen måte enn det Bibelen gjør. Hvis jeg for eksempel snakker med min kompis og spør han, du, får du fri fra jobben til å være med på den turen som jeg snakket om? Så sier han, ja, jeg tror det. Eller hvis jeg spør han, du, husker du ikke du var så vant den fotballkampen? Så sier han, ja, jeg tror det var det laget der. Vi bruker ordet tro som det betyr kanskje, at ja, jeg får kanskje fri fra jobben. Det var, jeg tror det var kanskje, litt usikker, men jeg tror det var kanskje det laget som vant. Vi bruker det som det er veldig usikkert. Men Bibelen, når Bibelen snakker om tro, så sier det at tro er full overbevisning. Det betyr at når jeg sier at jeg tror på Jesus, så sier jeg ikke at ja, jeg tror kanskje at Jesus har levd og at han lever nå. Nei, det betyr at jeg er overbevist om at Jesus har levd og at han lever nå. Men det med tro, det må også få en konsekvens. Hvis jeg tror, altså at jeg er overbevist om at jeg har en alvorlig hjertefeil, som gjør at jeg kan dø i morgen, så sitter ikke jeg hjemme i sofaen min og tenker, lurer på hva som går på fjernsynet i gang. Nei, jeg kommer ikke til legen med en gang, ikke sant? Eller hvis jeg møter en kamerat, og så sier jeg til henne, du får 1000 kroner hvis du går ned og tar 10 push-ups her og nå. Hvordan vet jeg egentlig om han tror på meg? Jo, hvis han tar 10 push-ups, så tror han på meg. Det kan virke for meg som om mange kristne tenker at tro, det handler om en tanke. Det handler om å ha de rette meningene. Det handler om å tenke rett om Jesus. Men er det egentlig det som er tro? I Bibelen, i Matteus kapittel 25, så forteller Jesus hvordan han skal dømme verden. Han forteller oss at han skal stille alle mennesker opp i 2 flokker. En på høyre siden, en på venstre siden. Så skal han si til deg på høyre siden si, kom inn i himmels rike som var lagt for dere. For jeg var sulten, og dere ga meg mat. Jeg var tyste, og dere ga meg drikke. Jeg var fremmed, og dere tok imot meg. Jeg var naken, og dere kledde meg. Og så fortsetter han. Så skal han snu seg til deg på venstre siden, og så sier han til dem, gå bort til den evige ild som var lagt for djevelen og hans engler. For jeg var sulten, men dere ga meg ikke mat. Jeg var tyste, men dere ga meg ikke drikke. Jeg var naken, og dere kledde meg ikke. Jeg var fremmed, men dere tok ikke imot meg. Og så fortsetter han. Og sånn sier Jesus han skal dømme verden. Men er ikke det litt merkelig? Hvorfor spør ikke Jesus disse folkene, hva har du trodd på? For Bibelen sier jo at vi er frelst ved tro. Så hvorfor spør ikke Jesus, hva har dere trodd på? Har Jesus glemt at vi ble frelst ved tro? Er det noe han ikke har fått med seg? Nei, vet du. I brevet til Jakob i Bibelen, så sier Jakob at en tro som ikke får handling, det er en død tro. Derfor så trenger ikke Jesus å spørre disse folkene, hva har du trodd på? Hva har du trodd på? Hva har du trodd på? Nei, det holder å se på handlingene deres. For handlingene forteller hva de har trodd på. Og dette er ganske alvorlig. For dette gjør at vi er nødt til å stille oss et spørsmål. Får det en handling, får det en konsekvens, får det en følge at jeg tror på Jesus, at du tror på Jesus? Og det er ikke sånn at meg og deg skal gjøre gode ting for å bli frelst. For Jesus har frelst oss gjennom det han har gjort. Men vi skal gjøre gode ting for det vi er frelst. For det vi har kommet til tro, for det vi har fått Gud i hjertet vårt. For det at vi er en ny skapning. Derfor skal det skje noe nytt i oss. Det at vi tror på Jesus skal gjøre at vi handler etter det. Det skal skje noe nytt. Så derfor så må meg og deg stille oss det spørsmålet. Får det en konsekvens, får det en følge at jeg og deg tror på Jesus? Jeg håper at du vil ta troen din seriøst, at du vil leve 100% for Jesus. At han får lov til å prege livet ditt. At han får lov til å være Herre i livet ditt. At troen din, den får en handling. Vi preges.